Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video her på kanalen. I dag så har jeg lyst til å vise dere og gjøre noe som vi ikke har gjort på lenge her på kanalen. Og det er teste ny sminke, dra på shopping, se hva som er nytt i butikkene, prøve litt nyheter rett og slett. Så jeg har tatt med kamera med på shopping. Den shoppingturen ble jo ikke så suksessfull, for de ble jo stoppet 300 ganger av dem som jobber der og bare, du kan ikke filme her. Så det er alltid en utfordring, men jeg har prøvd å få filma litt i hvert fall. Så vi blir med dere i butikken, vi drar på shopping, ser litt hva som er nytt. Og så tar vi med det hjem hit, det her er jo noen dager senere nå. Jeg har tatt med det hjem hit nå, og det skal vi teste i dag. Så hvis dere vil se hva jeg finner på shopping, og vil følge med shopping, så bare fortsette å følge med videre. Og så hopper vi snart i gang med det vi skal teste for i dag. Den var fin. Den må vi prøve. Her er mye. Se. Det her er gloss. Det er litt god lipstick. Det er meg. Det er bare... Å, det er mye farger. Can't relate. Det er litt god farger. Jeg vet ikke. Skal vi prøve den? Ja. Så sånn en fin farge da. Du må ta på litt mer. Ja. Aldri skjønt det der, for man skal ta på så sykt mye. Ja, det er jo ikke, det er ikke så enkelt å kontrollere en sånn pump da. Du pumper jeg 5 ganger. Ja, men i hvert fall det kommer mye til. Ok, folkens, som dere så, så var det ikke noe sånn enormt mye shopping, og som sagt, det var veldig, veldig vanskelig å filme der, fordi at, ja, den som jobbet der var ikke så veldig av det. Vi fikk plukket opp litt heldigvis, men som sagt, jeg var skikkelig umulig til å bare shoppe litt, og kjøpe masse nyheter, men det var liksom ikke noe særlig sånn trigget med sånn, og hvis ikke det trigger med sånn, så tenker jeg liksom at det da, for hele ventet, eller kommer noe som trigger med. Men vi fant Dior sin nye foundation, i hvert fall en ny pakning, jeg vet ikke om formulaen er ny. Og så, det her fikk jeg ikke filmet, for det gikk ikke lov til å filme. Men vi har plukket opp L'Oreal sin Infallible More Than Concealer concealer, sånn svær type sånn shape tape concealer, så den ble det superspennende å prøve. Jeg har ikke sett noen reviews, ingenting. Jeg vil bare holde det her så real som mulig, jeg har klart på å se. Og så har jeg hørt veldig mye bra om Jeffree Star sine liquid, nei, sine lip pencils. Så jeg har kjøpt en i fargen Calabasas, som jeg tenker vi kan teste. Og så har jeg litt sånn småting her der som er litt nytt, som vi kanskje tar inn i det her. Let's just go ahead. Så jeg tenker at i primer, som jeg vanligvis ville gjort, for meg så er det ikke fair å bruke ny foundation uten på at det er primer som jeg vet jeg liker. Jeg tenker at jeg bruker Physicians Formula Rules of Day Serum, den her synes jeg er kjempegod. Nå skal jeg ikke gå kjempe mye in-depth med alt det andre jeg bruker, vi skal fokusere på det som er nytt. Men som sagt, så er det ikke noe annet enn fair med å legge primer, det er i en måte alltid det vil ha gjort. Jeg bruker egentlig også å gå inn med litt av NYX sin Angel Oil i de områdene jeg har litt pora, litt linja, litt sånn. Og da er vi egentlig klar. Jeg har plukket opp fargen i 2N, som ser faktisk ganske lys ut nå. Og det som var veldig smart om meg var at jeg tok på litt selvbrunning i dag. Jeg har jo begynt, jeg har en helt genial selvbrunner, så det er sånn at du bare tar den på med en gang, og så blir det på en måte naturlig brun, instant. Så den er så enkelt med å ta på litt sånn her og der hver dag, så det tenkte jeg ikke helt over når jeg skulle teste den her, men kanskje det går, kanskje den oksider, hvem vet. Vi prøver. A perfect complexion for 24 hours, non-stop with flawless coverage, the skin textures appears refined and pores tighten, with a velvety matte finish without a mask-like effect.
True to Skin Perfection. Ja, den her skal være full coverage, flawless. Her har vi da et punkt. Den her ser absolutt litt lyst ut. Det får vi bare jobbe med. Det siste har jeg brukt veldig mye av kosten her fra Smashbox. Jeg er veldig, veldig, veldig glad i den kosten. En sånn skrå, veldig kompakt foundation-kost. Så siden jeg liksom likte det, så kan jeg i hvert fall prøve det på en side og se hvordan det vil gå. Så jeg bare dabber den litt rundt. Den ser absolutt matt ut, hva liksom. Det jeg lurer på nå, er den her ny, eller er den her en standard foundation, bare i ny pakning? Det er jeg litt spennende på. Ok, så den her er skikkelig matt. Og jeg føler nesten at den... Jeg føler nesten at den sitter litt tørt på huden. Den har allerede brukt ganske mye pumpe. Det her ser faktisk allerede ut som at den oksygerer litt litt grann. Og at den her trenger å påføres kanskje mer i hvert fall til min hudtype med en beauty blender, for den vil gi litt mer fukt i prosessen, siden den er, da er damp. Jeg vet ikke om du kan se det, men det bare ligger veldig sånn ut på huden. Og spesielt sånn rundt her, jeg vet ikke om det var primeren som ikke fungerte med det her, eller hva det var, men det ligger skikkelig sånn utenpå. Jeg synes ikke huden min ser flas ut, det ser ut som den trenger et glass vann, for helt ærlig. Så prøver vi med beauty blender. Altså, hva er greia? Den bare vil ikke. Jeg føler meg ordentlig matt. Det som er at den føles ikke tom på huden, ikke noe, det føles ikke ut som at jeg har på foundation engang, men den bare ser så tørr ut. Og jeg bare føler liksom at... Jeg liksom begynner å lukke på om jeg har gjort noe feil. Dette er jo en så stor favoritt hos så sykt mange. Hvorfor funker den så dårlig på meg? Heh, veldig, veldig rart. Men jeg tenker at vi stopper der. Sånn her ser den i hvert fall ut. Det ser ut som et skikkelig spøkelse, for den er jo litt rannelys. Så jeg tenker at vi bare hopper over til å prøve concealeren. Å, eller brynene mine er bustet og sånn, det hater jeg seg på. En ting jeg ikke helt skjønner, greier, eller... Tarte Shape Tape er jo helt klart en Hexas concealer. Kanskje helt klart min favoritt concealer på markedet. Jeg synes den er helt fantastisk, men jeg synes... At det er fint at, at folk kan lage dupes, så man kan alle har mulighet til å få kjøpt det, selvfølgelig. Men samtidig så det er jo litt irriterende at alle sammen skal kopiere Tarte. Alle lager liksom dupes, L'Oreal, Too Faced, Revolution. Det er så mange merker som skal liksom lage sånne copies, da. Og jeg tenker liksom at for all del, men samtidig sånn... Kan ikke folk finne på noe som er bedre enn Tarte Shape, hvis det er for liksom? Men som sagt, veldig bra at folk lager dyp, sånn at dem som kanskje har lyst til å prøve Tarte Shape dyp, men som kanskje ikke kunne strekt seg helt til den prisen, har noe annet å kunne gå etter, da. Jeg håper ikke den er sånn trykker fast. Ser ut som den dekker veldig fint, i hvert fall. Den er sånn tjukk, så man må liksom jobbe den litt inn, men det plager meg ikke helt klart, egentlig. Og dekker absolutt veldig bra, jeg føler at alt... Alt er dekt, så vi får se om denne fort legger seg i linja. Jeg vil bare si at nesten alle konsiderer hos meg legger seg i linja. Jeg har en veldig tydelig linje under øynene mine. Sånn søkk nesten under øynene mine. Men det handler jo bare om at man må jobbe litt fort da, at man går over før man setter en pudder. Den er ganske matt og litt egentlig sånn tørr denne her konsistensen før jeg. Men det går fint så langt. Jeg er så bleik at jeg faktisk må krembronse litt, så det skal jeg gjøre nå. Ok, folkens, nå har jeg holdt på å bronse litt opp med litt kremkontur. Og imens så kan jeg jo se at det har strippet seg. Som sagt, det her er ikke veldig make it or break it for meg, for det skjer veldig fort hos meg. Jeg må være ganske rask. Så ja, det jeg bare gjør nå rett og slett, er at jeg går over med beautyblenderen min, og så har jeg klart et pudder, og så setter jeg på den måten. Og hvis det kviser veldig da ser jeg bort om det ikke funker da, liksom. Så det er vi nå. Foundation og sånn ellers trenger jo ikke så mye pudder, for det er jo faktisk helt knuskt matt. Altså, det er jo ikke noe glød som skinner gjennom den foundationen her. Så her må nok være mye finere til
mer oljete og feit kombinert hud, vil jeg tro, enn til og med, som er ganske så tørr. Jeg tror det finnes en sånn her Forever i en som heter Skin Glow. Og det er jo den jeg helt klart burde ha hatt. Og jeg tror jeg var egentlig den jeg mente å kjøpe også. Men så har jeg tydeligvis endt opp med den her. Tar jeg bare pittelitt, altså det er virkelig egentlig ikke nødvendig, men jeg bare gjør sånn som jeg vanligvis ville gjort da. Ta pittelitt av Charlotte Tilbury sitt airbrush powder og bare liksom sett veldig, veldig lett. Altså bare være sikker på at når jeg skal på bronzer og sånn etterpå, så vil det her bare gli veldig, veldig fint på huden da. Jeg tror kanskje for dere ser det her veldig, veldig airbrush og flawless ut, og det ser mye finere ut nå, men den er helt knuskmatt da, men kanskje når den her får satse litt, og får fått litt tid til at min naturlige olje vil blende inn, litt setting spray litt sånn, så kan den her bli bedre, men akkurat nå, så ser den faktisk ganske fin ut, bare bekymret på at den her blir knusktørr etterhvert. Ok, folkens, da er jeg tilbake, jeg har gjort egentlig stort sett alt annet enn det vi har igjen å bruke. Og vi kan ta en liten update, jeg synes huden ser grei ut, den er litt matt for min smak, som sagt, men her kan jo endre seg med litt setting spray og utover dagen selvfølgelig, men den akkurat nå så sitter den, at den sitter fint, men ikke noe sånn wow, for jeg synes at den som sagt er litt vel matt, jeg husker at den måtte ha gjort porene mine kjempesmå, eller veldig flawless måte, så den er helt ok til nå. Det jeg merket under øynene er at det på en måte har creaset litt, og det er litt sånn tørre parti, at hun kan se det. Men jeg ser at det er litt sånn tørre parti, så jeg er litt redd for at denne kanskje blir litt for tørre for meg. Så jeg må nesten bare prøve meg fremover og se hva jeg tenker da. Jeg har nok en ish nye predikt til leppene. Som jeg håper å vise nå, men jeg hadde fullt av foundation med leppene, så det er jo ikke så fint å vise. Når man gjør sånn her, så ser det ut som man har så mørk farge på leppene sine. Jeg har nok en sånn ish ny produkt, som er litt nyere kolleksjonen min, men samtidig ikke helt ny, men jeg har aldri vist dere det her på YouTube-kanalen før. Og jeg har blitt helt avhengig av den saken her. Dette er altså en lippplumper, som jeg bare er helt avhengig her. Altså, denne gir leppene dine en sånn plump-effekt, og gir masse fukt til leppene, og de ser bare så... Altså, ikke skjer noe allerede, at de ser så plumpet. Nå er litt foundation-flekte på leppene dine, men... Den blir bare skikkelig plump og digg, og det som er så fint den her, det er perfekt å bruke typ sånn under liquid lipsticks og sånne ting, bare sånn for å være sikker på at du har godt befukt utover dagen, og så gir den ekstra plump-effekt. I all in for det naturlige, i stedet for å sette sprøyta inn i leppene dine, eller noe sånt, selv om you do you. Men så har du et kjempebra alternativ til det i denne her. Den er virkelig genial, denne her. Denne her ble lansert i Europa, så ble den utsolgt på 1,5 timer. Alle har lyst på denne her, så om dere kunne tenkt dere en sånn her, så bare send meg en mail, eller legge igjen en kommentar under, eller skriv en DM til meg på Instagram. Og jeg har med denne overalt. Jeg er på badet, jeg er nå i bilen, jeg er i veska, altså jeg er helt avhengig. Bare se så juicy og digre det blir. Men ja, nå har jeg i hvert fall juicy og fukta leppa. Så nå skal jeg prøve denne her lipppenselen da, fra Jeffree Star i fargen. Calabasas. Den pakningen her er bare skikkelig ekstra og veldig Jeffrey, men jeg synes faktisk at den er litt fin. Ok, så den her var ganske rosa i forhold til jeg trodde egentlig, jeg trodde den var mer nude. Ja, vi kjører på. Jeg har hørt masse bra den her, og håper at den er så bra som alle sier. Så ja. Veldig fin farge, men absolutt veldig rosa. Sånn som det, og herlighet leppene mine ser skikkelig svære ut nå. Videre så vil jeg gå inn med min favoritt liquid lipstick, som også er litt nyere kolleksjon som ikke har vist fra. Det er fra samme firma eller selskap som den her. Den er i veska mi, for jeg har brukt den i dag, så jeg skal gå inn til den. Jeg synes forresten at lipplene var kjempegod å jobbe med. Selv om jeg hadde litt sånn lipstyr på, så glede den bare så fint på leppene, og pigmentert og fin, og absolutt en sånn type lipplene som jeg liker. Så jeg er veldig, veldig glad for å prøve den. Jeg skal teste den i flere farger, litt mer nude farger kanskje. Men absolutt en tommel opp fra min side. For å ta over så skal jeg bruke denne her Power Lips liquid lipsticken. Dette er... Altså jeg har prøvd mange liquid lipsticks, og jeg har alltid vært litt sånn halvveis om liquid lipsticks, for ikke særlig fan at ting blir tørt. Og jeg føler alltid at den blir litt for tjukke og musig, så den begynner å liksom spludre opp på leppene, og liksom bare ikke er helt... Altså jeg har funnet egentlig helt det perfekte liquid lipsticken. Men den her, altså nå fører skikkelig sånn biased ut her, men den her er sånn seriøst... Min favoritt. Jeg har alltid vært en
leppstift og glossjente, men den her har bare gjort at jeg liksom har strukket med Tina seriøst hver dag siden jeg fikk en. Jeg har også den her i flere farger. Jeg har en i fargen Breadwinner og en i fargen Confidence. Og så har jeg min go-to everyday som er i fargen Persistence. Så her er dem. Kjempefin pakning. Veldig lekkere og fine. Jeg skal bruke den jeg alltid bruker. Det som også er så fint den her, de her sitter så sykt godt. De smudger ikke. De er altså kiss-proof. Trenger heller egentlig ikke lipliner her. Jeg bruker aldri lipliner med den her, men nå skal vi teste den, så derfor så gjør vi det. Altså, det kan se at den er veldig sånn tynn i konsistensen, men har veldig, veldig, veldig god pigmentasjon. Så man trenger liksom ikke å drive og bygge den opp på sånn klumpe som blir ubehagelig. Og der har du også et supertynt lag av den. Jeg tror du kan se, men det føles som at virkeleppene mine blir så juicy når jeg har den med lippelamperen. Så den her to kombinert er veldig fint. Så sånn ser den ut. Jeg synes faktisk at den lippelamperen her funker veldig fint sammen. Fikk litt sånn rosa hint på den i ytterkant, som jeg synes egentlig var veldig, veldig fint. Så superfornøyd med både liquid lipsticken og denne plumperen. Og ikke minst den lippelamperen. Så jeg tenker at vi skal bare gjøre dette ferdig nå med litt settingsspray, og her er min favoritt om dagen. Dette er nesten som en enda større versjon av MAC sin Fix Plus, som faktisk er rimeligere. Og denne kan bruke til fjes, hår og kropp. Så en sånn moisture mist, rett og slett, som bare er helt fantastisk. Og spruten, bare se. Den er sånn, det er vanskelig når det er hvit vegg bak, men jeg kan prøve å gjøre det foran. Det er bare sånn skikkelig sånn digg, ikke noe sånn her nå. Spiss og bare, den er veldig, veldig behagelig. Så. Åh, den er så god. Jeg bruker den her hver dag til å friske opp utover dagen etter hudpleie, og den er supergod. Så disse her er fra samme selskap. Som sagt, om dere er interessert i dem, så legg en kommentar, send en mail, eller legg igjen en DM på Instagram, så kan jeg alltid hjelpe dere. Ok, folkens, så da har jeg gjort ferdig min look for i dag, og fått testet ut litt ny produkt, som alltid er gøy. Jeg vil ikke savne å teste ny produkt på kanalen min. Hvis dere likte det her med å ta med dere på shopping og prøve litt ny produkt, så veldig gi meg litt respons på det, for jeg har vært litt sånn freg på den sminkedelen i siste. For jeg har hørt så mye om hverandre som har også gjort lyst til å filme. Så jeg vil gjerne gi litt respons hvis dere vil se mer av type sånn her videre. Og jeg elsker å teste produkt. Hvis dere vil også skrive forslag til hva vi skal teste, så veldig gjerne gjør det, så gjør jeg mest sannsynlig det, for jeg synes det er veldig, veldig gøy. Men nå som foundationen har fått lov å satse litt mer inn i huden, og jeg har fått lagt til med litt sånn moisture mist, så synes jeg at den ser mye finere ut. Fortsatt matt, men mer, den ser litt mer ut som hud nå. Og jeg absolutt foretrekker den med litt godt lag med spray. Jeg tar og sjekker inn dere når jeg skal legge meg eventuelt, og så kan vi se hvordan foundationen ser ut da. Det står at den skal være veldig lang lesning, så vi får se på det. Jeg skjønner her greia med 24 timer, det er ingen som haper til foundation i 24 timer. Nesten ikke bra å reklamere for at den skal ha 24 timer, for hvis du haper til foundation i 24 timer, så gjør ikke det godt for huden din, for å si det sånn. Men jeg skal bare ha på meg til jeg legger meg, eller til jeg skal ta kvelden og gjøre hudpleierutinene mine. Så jeg skal vise dere hvordan det ser ut da. Så ja, da ses vi om noen timer, og så får dere mine final thoughts på spesielt foundation da. Nå skal jeg til å opp i dusjen, derfor sitter jeg i et håndkle her nå. For jeg skal jo til å dusje, og så bare, å herlighet, jeg må jo si hva jeg synes om foundation og sånn. Jeg har nesten ikke sett på den selv engang, fordi jeg har ikke fått sett på meg selv for det hele tiden. Og nå når jeg ser på meg selv, så kan jeg si ned at den foundationen her ligger ikke pent. Og jeg har ikke hatt foundation så lenge. Jeg hadde tatt med sminke i dag, og så tok jeg sminket for å filme denne videoen her. Så denne har jeg kanskje vært på i typ 5 timer. Og jeg vet ikke om du kan se, nå har jeg spist, jeg har drukket alt sånn her, så jeg liker at lipstikken sitter på ganske godt. Jeg har faktisk sånn å gnide meg på leppene sånn, så helt perfekt den ikke, men den sitter veldig godt som jeg sa tidligere. Men dere kan jo, skal vi se, jeg skal skru ned litt lysstyrken her, så dere kan se litt bedre. Altså det ligger utrolig tørt og cakey, og det ser oljete og feit ut, og det er feida. Sjekk panna mi, da liksom bare løse opp det her omtrent. Lagt det skikkelig inn, ja. Litt tørt rundt bryna. Dette skal liksom være 24 hour wear, og så ser den dårlig ut etter 5 timer. Det er litt sånn. Ikke helt, ja. Og concealeren har creaset skikkelig. Så ingen god hudsmink i dag på meg i dag. Jeg sier at dette her så langt er en bom. Angrer på at jeg brukte mye penger på den her.
Dette koster nærmere 600 kroner, så kjente jeg angre på det her. Men samtidig så prøvde jeg den matte foundationen i en tørr hud, så jeg burde prøvd den som var for glow. For jeg vet en som heter Spin Glow også, så jeg burde nok ha prøvd den. Det var egentlig det som var meningen. Jeg vet ikke helt hva som skjedde der, men ja. Alt i alt, ikke selv fornøyd med foundation. Ikke noe spesielt imponert over concealer heller. Den dekket veldig bra, men synes ikke den satt så fint. Men vi skal se hvordan det blir å bake med den og sånn. Lip liner var jo veldig, veldig fin. Elsker jo også liquid lipstickene. Nå har jeg spist skikkelig og dratt med og drukket og alt sånt der. Men jeg har ikke tatt sånn opp siden i sakkalk sist, så det er jo ganske bra. Det er 5 timer på 1 leppestift. Så ja. Men takk for meg for i dag. Og håper dere likte videoen og koser dere med den. Og så sees vi veldig snart i neste video. Min neste video blir på søndag. Min declutter-video del 2. Veldig mange likte veldig godt del 1. Og sa at nå kommer del 2, så den kommer på søndag. Gleder dere til den. Ok, da håper jeg alle sammen får en fortsatt fin kveld. Eller når enda kjenner videoen her videre. Så sees vi veldig, veldig snart. Ha det bra!